Takk skal du ha. Og dette har jeg jo gledet meg til, at vi skal få lov til å diskutere klima og plast sammen med noen andre enn liksom Fossilfri Plastforum og oss i Zero, for det har jo ikke vært så mange som har vært opptatt av det, og det er gøy at det kommer på agendaen. Og før man liksom diskuterer hvilke politiske virkemidler trenger vi, så må vi være enige om hvor er det vi skal. Og da er det faktisk sånn at verden skal være karbonnøytral i 2050. Og det kommer til å gjelde plast også. Og da må vi ha virkemidler som fører oss dit. Og så må vi også løse, som egentlig ikke er dagens tema, det er jo forsøplingsproblemet med plast. Det betyr ikke at vi skal kvitte oss med plast, men de to tingene må vi løse. Så er det sånn at vi har sett masse bra folkelig engasjement nå på plast. Og jeg som har vært liksom jobbet med miljø siden jeg var pitteliten og vært Blekkulf-venn og vært i Natur og Ungdom og sånn, jeg synes det er utrolig inspirerende å se alle de folka som er ute på Strandrygg i dag, som driver med plogging, som driver med Fem for Valen. Alt det tenker jeg er utrolig gøy å se, og den frivillige innsatsen. Samtidig så tenker jeg at det er naivt å tro at det kommer til å gjøre løsninger som monner, som gjør at vi kommer i mål. Det er ikke strandryddedagen som til slutt ender opp med at vi har løst klimaproblemet og forsøplingsproblemet med plast. Men det skaper et politisk handlingsrom for å komme med virkemidler som monner. Og det skaper et politisk potensial. For jeg vet ikke sist jeg kan huske hvor liksom miljøsaken har vært noe som velgerne ønsker at politikerne skal gjøre noe med, sånn skikkelig. Jeg tror de venter på at politikerne skal komme med virkemidler, og at de kan se konsekvensen av det. Og det er gøy, og det er inspirerende. Og da er det, hvilke løsninger skal vi ha? Og her skal jeg se om jeg klarer å få opp de her. Jeg har ikke så mange slides, jeg da, så det er jo en fordel, skal vi se. Først så tenkte jeg at jeg skulle si noe bare litt om definisjon. Nei, ja, vi fikk gå rett på virkemidlene. Fordi, hvilke virkemidler skal vi få til? Jo, hva er det som løser dette? Vi må skape lønnsomhet for det alternativet. Vi må gjøre det mer lønnsomt å bruke resirkulert plast som råvare, fornybar plast som råvare. Og øker vi lønnsomheten til resirkulert plast som råvare, så er det også sånn at industrien vil bruke mer ressurser på å samle den plasten, fordi det er lønnsomhet i det, og mindre vi havner på avveie. Så må vi i tillegg skape selvfølgelig et marked for den fornybare plasten. Så hvordan skal vi være med på, hvordan kan vi klare å skape den lønnsomheten? Her har vi sammen med Accenture gjort en undersøkelse av 13 virkemidler for å se hvordan kan vi løse dette, og vi har skåret dem da på potensial for utslippsreduksjon, og så har vi skåret dem på i hvilken grad er det mulig å få gjennomført dem. Og da har jeg tenkt til å si noe om 5 forslag som kommer med høye skår. Og det ene, det første dere ser, er da avgift på fossilplast. For som min kollega Marius sa, så er det jo da sånn ingen virkemidler i dag som gjør det mer lønnsomt å bruke mindre forurensende råstoff enn det forurensende. I dag er det avgift på for eksempel fossilt drivstoff. Men bruker du den samme oljen til å lage plast, så er det ikke avgift. Og her kan man jo endre og vri lønnsomheten fra å bruke fossilt til å bruke fornybart og resirkulert. Så er det noen problemer med en avgift. Det er blant annet at du skal drive og diskutere med Finansdepartementet. Det er ofte veldig vanskelig. Og i tillegg så er det noe at næringslivet er ikke så veldig glad i avgifter som øker kostnadene deres. Men samtidig det er veldig treffsikkert, veldig styringseffektivt å ha en avgift. Så er det en avgift som faktisk næringen selv er for. En endring av en grunnavgift på drikkevareemballasje. For i dag er det sånn at vi har 2 avgifter på drikkevareemballasje. Det er en grunnavgift, og det er en miljøavgift. Den miljøavgiften blir lavere etter hvor stor andel bokser og flasker som blir samlet inn i Norge. Og den funker. Vi har høy innsamlingsgrad i Norge. Så har vi en miljøbegrunnet grunnavgift. Og den ble opprettet den gangen all flaskeemballasje som ikke er gjenbruksflasker. Den ble opprettet under Brundtland-regjeringen, fordi man skulle stimulere til gjenbruksflasker. Og så har verden utviklet seg siden da.
Og så det sånn at vi bruker ikke gjenbruksflasker i dag, og det har vist at det mer miljøvennlig å bruke de nye flaskene, at det har lavere miljøeffekt ved å bruke nye flasker, og dermed så har ikke denne avgiften noen effekt. Men vi kan gi den en miljøeffekt. Og hvordan kan vi gjøre det? Jo, vi kan gjøre det sånn at du får mindre avgift avhengig av om du bruker resirkulert råstoff eller fornybart råstoff. Så vi kan gjeninnføre den begrunnelsen for denne avgiften og gjøre det mer lønnsomt innen drikkevareemballasje og bruke de lite forurensende råstoffene. Så det tredje forslaget vårt. Det flere å velge mellom for politikerne og Jonas da. I dag det sånn at alle som alle som tilfører markedet mer enn 1000 kilo plast, de må være medlem av et returselskap. Som grønt punkt. Og det returselskapet det ansvar for at minst 30% av plastemballasjen blir materialgjenvunnet. Men det betyr ikke nødvendigvis at vi skaper et marked for og bruker den resirkulerte og fornybare plasten i produkter i Norge. Så man kan stille et krav om at vi skal ikke bare materialgjenvinne, men vi skal også bruke fornybart og resirkulert råstoff. For eksempel tilsvarende den andelen som vi nå materialgjenvinner. Det kan vi gjøre gjennom et økt og utvidet produsentansvar. Så det sånn at vi kan også gi, som vi også må ha, tilskudd til forskning, og nå blir sikkert Østfoldforskning og Nordnere sånn fornøyd. Det mye som skal til for at vi skal få til en fossilfri plastverdikjede, og det ikke løst i dag. Det mange ting vi har vært opp igjennom, og vi trenger mer kunnskap. Og så det siste punktet, det felles mål og handlingsplan. Det jo ikke sånn at bransjen trenger å sitte og vente på at politikerne rett borti her skal klare å vedta noen virkemidler. De kan selv gjøre noen ting. I Sverige så har dagligvarebransjen sagt at innen 2030 så skal all deres plastemballasje være fossilfri. Det kan man også gjøre i Norge. Det kan også for eksempel manifestere seg ut i en bransjeavtale som vi har god erfaring med i Norge, hvor bransjen setter seg ned sammen med myndighetene og lager en plan for hvilke mål man skal oppnå. Så hvis vi skal løse plastproblemet, så det en fantastisk timing akkurat nå, som et handlingsrom for Jonas Gahr Støre. Dette vil velgerne dine ha, og vi gleder oss masse til å høre hva du har å si på det. Og så skal jeg bare reklamere litt for Zero-konferansen 7. og 8. november. Der skal vi også diskutere løsninger på plastproblemet. Håper dere kommer. Og så har vi dette forum for fossilfri plast, som vi da har 3-4 ganger i året, og dere hjertelig velkommen til å komme. Så takk for meg.